Kjære alle sammen. Uskyldig til det motsatte bevist alle mennesker som lever I en rettferdig rettsstat. Et prinsipp som har vært gjeldende siden romerretten. Et prinsipp man har fulgt, I alle fall prøvd å fulgt, I århundre. Men det å overvåke en hel befolkning uten grunn til mistanke, en dramatisk vridning fra dagens praksis. Og prinsippet om uskyldig inntil det motsatte bevist, vil I realiteten bli snudd helt på hodet. Men til tross for det så ikke overvåkningen virkelig gravalvorlig før lekkasjene kommer, før feilene kommer og før misbruket trer I kraft. Og kan vi egentlig garantere at denne informasjonen aldri kommer til å bli misbrukt? Kan vi garantere at det vi nå kommer til å lagre aldri vil kunne komme på avveie? Og vil vi kunne garantere at det aldri vil bli begått hverken systemfeil eller menneskelige feil? Naturligvis kan vi ikke garantere det. Det ikke så lenge siden at den engelske skatteetaten mistet skatteopplysninger om 25 millioner mennesker. Eller at skattedirektoratet I Norge sendt personnummerene sammen med skattelistene ut til media. Eller at sensitiv informasjon ble solgt på eBay, slik at en person satt med informasjon om en million andre. Sensitiv personinformasjon kommer på avveie stadig vekk. Det ikke noe som et engangstilfelle, det skjer over og over igjen. Og det vi da må huske på, det jo naturligvis at jo mer vi overvåker samfunnet, jo mer alvorlig det også hvis informasjonen først da blir misbrukt. Og jeg synes det ganske spesielt at vi da nå ser ut å ha et knapt flertall som legger opp til overvåkning uten at man på noen som helst måte kan garantere at ting ikke blir misbrukt sånn som I dag. Mange har reagert på direktivet, og ikke bare I Norge. EU-kommisjonen har fått så mange negative tilbakemeldinger at de skal sette seg ned og evaluere direktivet. Det burde være nok til at man utsetter vedtak og implementering her I Norge før en slik gjennomgang foretatt. Vi har ingen hastverk. Det ingenting som gjør at vi må forhaste oss inn et slikt vedtak. I tillegg det mange gode spørsmål som ingen har fått svar på, eller I hvert fall ikke gode nok svar. Hvor mange saker vil egentlig bli løst av DLD? Hvor mange kriminelle vil egentlig greie å gå utenom DLD? Hvor mye vil DLD koste? Og hvem det som skal betale de kostnadene? Det ikke til å legge skjul på at det ser mørkt ut akkurat I dag for vår felles sak. Men selv om det ser mørkt ut I dag, så skal vi fortsette kampen. Vi skal fortsette kampen sånn at vi får en utsettelse, sånn at vi får en ny gjennomgang, og mest av alt sånn at vi får et nytt resultat, et annet flertall I DLD-saken enn hva vi har I dag. Tusen takk for meg.